Så gut. Gut, alle höher? Ja. Igjen. 50 sekunder igjen. Tydelig. Jobbe. Bakerste bein, senteren. Ikke gå bak den. Kom igjen. I senteren. Tydelig. Kom an. En, to. Kom an. Samme som meg med høyrebein. Ta oppe når han slår. Høyrebein. Løfte høyrebein til høyrebein. Kom an. Den der høyre kommer. En, to, tre. En, to, to.
Tid! Trykker på den i midten, eller?